Hello, hello, hello. Hei, det var lenge siden sist nå. Jeg tenkte å begynne året med en liten oppdatering med status på kanalen min, Brettspill med Takras. Så denne gangen så blir det ikke så mye spilt prat, men jeg tenker å gjøre det i neste episode. Og da skal jeg ta for meg en utfordring som jeg ga meg selv i fjor, altså i 2022. Det er å spille et spill minst en gang hver dag i ett år. Men det blir neste gang. For de som ikke kjenner meg, så heter jeg André Nordstrand. Jeg har gjennom de siste 12 årene lagd videoanmeldelser av brettspill, og skrevet skriftlige da, anmeldelser for gamer.no i en periode over ca. 4 år. Så hvis du har fulgt med da, så har du helt sikkert merket at det er mye, mye mindre innhold de siste årene. Jeg er fremdeles veldig glad i brettspill, og prøver alltid det nye som folk kommer og får tak i, men det er noe som mangler. Faktisk så måtte jeg inn på kanalen min og sjekke her nå, hvor lenge siden jeg begynte. Og det er Vikings, som er min første videoanmeldelse da, i 2012 blir det. Så det er noen år siden det. Nei, 2010 faktisk. 2010. Så det er 12 år siden. Sånn ble det. 13 år siden cirka. Men det jeg la merke til, det er at jeg har 700 abonnenter. Det hadde jeg ikke akkurat trodd. Jeg har liksom ikke helt tatt fokus på kanalen i det hele tatt, men det er jo helt fantastisk egentlig, sånn. Tusen takk for dere som abonnerer, og som bare samtidig beklager for at det ikke er noe særlig nytt der. Du ser den siste nå, det er jo top 10 worker placement 2 år siden. Ja, det er lenge siden. Men det er flere faktorer som spiller inn, og det er det vi snakker litt om nå. Den aller største faktoren er jo overskudd. Jeg har 3 barn. Jeg liker å bruke mye tid og energi på dem, men de er også veldig flinke til å ta energi. Så når kvelden kommer, så har jeg som før lyst til å lage innhold, men den sier den sofaen der, den er deilig, eller det spillet på hylla her der, det var gøy å prøve det spillet i stedet for, hadde ikke det i stedet for å lage noe, eller kanskje spille Arkham Horror The Card Game, for det spiller jeg cirka ukentlig, ja, kanskje spille en gang til denne uka her. Så, hvordan kom vi hit? Ja, altså overskudd, det er veldig viktig, men jeg er litt lei. Ikke lei av å lage innhold, men en del av prosessen å lage innhold, det er å redigere innholdet. Redigering av video og lyd og klipp, b-rolls og sånt, og det tar veldig lang tid. Så en video som tar kanskje 15 minutter for dere, det har kanskje brukt en hel arbeidstid, sånn 8 timer på. Ja, 8 timer. For dette er bare meg som gjør, det er ingen hjelp eller noe sånt nå, det er ingen avbrekk, det er bare meg. Så det er mye. Dette er et klipp fra, jeg har slettet kildevideoene, men du ser da at det er, så passer meg litt her, sånn. Det er mye som skal på plass, og det er mange kildefiler og bilder og lyd og musikk og sånt som jeg må finne og legge sammen, og ja, det er så mye arbeid som ligger bak. Jeg kan skrive manus, jeg må rydde plass til spillet og til utstyret mitt, jeg må gjøre klart utstyret, sørge for at jeg har riktig batteri på det, rigge det opp, sette opp spillet, gå gjennom regler på nytt for å sjekke om jeg kanskje har glemt noe, gjort en feil, og så må jeg føre alt inn på dataen etterpå, og så gjennomgang av alle video og lyd, synkronisering av video og lyd, og redigere og redigere og redigere, og så endelig få det ut, og det er jo en prosess i seg selv å få det ut. Den jobben der, den er fryktelig lei av, men den er absolutt påkrevd for å få til videoer. Det er mye arbeid som ligger bak, og det er en jobb som jeg ikke har lyst å gjøre. Det gir meg ingen glede lenger. Og da jeg begynte med dette her, så var redigeringen, det var noe av det gøyeste jeg visste. Og det å gå fra det gøyeste jeg visste til det her, det er litt vondt, men det er ikke gøy lenger. Så da gjør jeg det ikke, rett og slett. Så, jeg har jo han, der var han, kapaten her. Det er jo Christian, han har du sikkert sett i noen av de siste videoene. Han elsker jo å være foran kamera. Han er kjempeflink med sine 2 småsøsken, og jeg digger det. Han er kjempegod. Han har ordentlige ambisjoner på å lage videoer sammen med, eller på egen hånd. Så jeg hjelper så godt jeg kan for å få det til. Så når han sier, pappa, jeg har lyst til å lage en video, så stiller jeg opp, og jeg redigerer også etterpå. Så det motiverer meg i hvert fall til å gjøre det, men jeg trives ikke med den prosessen for det, men det er i hvert fall det siste, derfor du ser noen videoer det siste, det er med han. Ja, så du får takke Christian for at det har vært noe det siste.
Så jeg har prøvd å finne den lysten da igjen, men den er ikke der. Så en teori jeg hadde, det var at jeg ikke fikk tilbakemeldinger på videoene mine. Så den eneste indikasjonen jeg hadde på at jeg fikk, at folk så videoene mine, det var den der telleren som sa ja, at du har fått visninger. Og sammenlignet med andre YouTubere i Norge, så det er ganske lavt tall. Men det er litt trist å gå inn på videoene mine for å sjekke, og så står det ingen kommentar på en video som jeg har brukt veldig mye tid på. Og det sitter litt sånn dypt vondt her. Kanskje ikke i hjertet, men altså i motivasjonsmuskelen eller viljemuskelen. Så jeg prøvde noen ganger som oppfordrer til å få kommentarer. Og jeg fikk kommentarer på de videoene da, men ikke så mye etterpå. Men uansett så føltes det ikke så mye annerledes. Det gjorde ikke det. Så jeg har reist til Essen, altså den Essen-messa i Spiel i Tyskland mange ganger. Jeg har blitt kjent med masse flotte folk, det var Tom Wessel og Christian Østby og ja, folk klarer å peke, Eilif og Bruno, altså møtte alle disse folkene her. Dette var et veldig lite utklipp av det jeg fant på denne videoen min. Jeg har også Eric Summer her, han er en fantastisk flott kar det også. Jeg ble anmelder for Dice Tower også en periode, og ble kjent på gata for å si det sånn, at å, du er jo han taker, altså, ja, stemmer det, og ja, det var kjempegøy. Så jeg er veldig takknemlig for å ha hatt den muligheten. Så jeg har jo liksom det da. Så kanskje ikke det var tilbakemelding eller kommentar på videoen likevel. Kanskje rett og slett er utbrent. Så jeg har ennå lyst til å lage innhold. Jeg har virkelig lyst til å lage innhold. Så nesten hver dag så tenker jeg på at jeg har lyst til å lage en video, eller skrive en anmeldelse om spill X, eller ha en tanke Y, hva den skal være. Men den der terskelen for å gjøre det, den er så sykt stor. Så det er nesten som en sånn betongvegg som er foran meg. Så jeg har vurdert podcast, men så tenker jeg at det er jo egentlig bare en annen form for redigering. Men når man har lyd i seg på bildet i tillegg, og så er det samtidig den her produseringen med å få det ut, der hvor jeg legger til metainformasjon og alt det der. Det er så hei, jeg orker ikke det. Men hvis du har en podcast og har lyst til å ha en gjest i ny og ne, så ta kontakt. Jeg blir jævlig gjerne med nå til vi har fått en sånn kul mikrofon her, så jeg kan ha god lyd. Så ja, jeg vil prøve noe nytt. Det ser ut nå da. Det er bare at jeg står og snakker til kamera. Eller, jeg ser ikke rett på kamera, for det er sånn kraftig lys som går rett på øynene mine, så hvis jeg ser opp nå, så blir jeg blenda. Men jeg bruker det et program her som heter OBS. Jeg prøvde det før også med de der topp 10-videoene mine. Det er et sånt program som er gratis, som gjør det lettere å gjøre redigering på lufta, sånn at jeg skifter bildet i bakgrunnen her bare med et klikk. Men det er jo bilder som jeg har forberedt der i forhånd. Så det er litt jobb det også, men allikevel jeg slipper der å sitte i DaVinci etterpå, eller Premiere, eller hva jeg brukte for noe, og gjøre alt det her. Så hvis dette her hjelper på å løsne opp denne svære veggen jeg har møtt, så hvis det ikke hjelper, så tror jeg kanskje 2023 er en sånn spikerkiste for kanalen, rett og slett. Jeg har veldig lyst å gå videre med det, men den redigeringsjobben som er foran, den sitter hardt, altså. Den gjør det. Den er ikke gøy. Men hvis du fremdeles er her og hører på meg, eller ser på meg, så må jeg bare si tusen takk for at du har fulgt med så langt. Og så må jeg bare beklage for at dette er en litt negativ lada episode. Men jeg tenkte det er greit å få ut en sånn status på hvordan det egentlig ligger an. Jeg har tenkt å lage en til episode i hvert fall, og forhåpentligvis få den ut i februar. Det er jo den utfordringen jeg snakket om i starten. Å spille et spill minst én gang hver dag hele året. Så jeg har gjort tanker om det også. Jeg klarte det, spoiler, men jeg har en del tanker bak det. Men tusen takk for at du så på eller hørte på denne episoden. Så jeg håper du blir med på den neste episoden. Da skal jeg snakke mer om spill. Jeg lover, jeg lover. Og så håper jeg får den ut i løpet av februar i hvert fall. Så uansett, vi snakkes. Ha det bra.